Jeg tenkte jeg kjapt skulle vise hvordan du sjekker hva slags versjon da på Mac'en din. Det kan enklest gjøre med å gå i hjørnet her til Apple-logoen. Trykke her og om denne maskinen. Her får du opp en rute, og her står det mest informasjon du trenger. For eksempel, jeg har versjon 10.6.1, som er den nyeste. Kanskje du har en annen. Det står også om hva slags prosessor du har, om du har Intel eller ikke. Og hvordan rammen er. For mer info trykker du her. Du kan også se om du har en oppdatering å vente. Da er det noen nyere versjon du kan laste ned. Da trykker du her.